Ok, nå har vi en situasjon her på ytterbordet hvor det all in og call. Spilleren helt bakes som da all in for øyeblikket. Det Cornelius som forsøker å slå ham ut, som sitter med et berg av setonger. Gutta de viser opp. Det S-dame mot dame 2. Så alt annet enn en toer vil sørge for at han overlever, så sant det ikke kommer hjerter eller kløver. Det altså en toer som farekortet for spilleren som slått ut. Se her om han klarer å overleve uten at det kommer den fæle toeren på floppen. Der kommer det en toer! Der kommer det en toer, og det betyr at det et S eller to ruter som kan redde spilleren som all in. Det kun et S eller to ruter. Kommer en konge, da kommer det flere outs, fordi da har vi også en sekser. Sørge for at han kan holde seg i livet. Det S eller sekser som nøkkelkortene akkurat nå. Og der kommer det en tier, og det betyr at spiller ute. Dame 2 slår S-dame her. Alle disse 111 gjenværende spillerne, de i penga. Men det en virkelig uheldig plassering her akkurat nå. For du må gjøre det synet mest, dame, selv om du short-stacked her. Føler du ikke det? Ja, nå gikk jeg all in, da. Ja, enda større grunn. Storblind, så det... Ja. Jeg ser du har et Norsk Pokerforbund-merke. Det betyr i hvert fall at du har boblegaranti i dag. Ja da, det blir bra. Hvor tungt det å være sistemann som ikke kommer seg opp på betalt plassering i NM? Det går helt fint. Det ikke noe problem. Så det var gøy å komme så langt. Men det verre når du så stor favoritt på veien? Nei, det greit. Sånn det. Så... Gratulerer med et veldig godt gjennomført NM. Kondolerer med plasseringen. Og så sier jeg takk for at du har på deg et Norsk Pokerforbund-merke. Da du i hvert fall bobleforsikret. Ja, det går bra. Takk. Tilbake til dere i boksen, gutter.